Halla! Force Norway her, og i dag skal vi spille litt Survival Games på The Hive. Mappet vi spiller på nå er Drybone Valley. Jeg er ikke så god på de navnene her, men ja, det er søndag. Så jeg skal også ha en livestream senere. Klokka 3. Jeg vet ikke når den byen her er ute, men ja, beklager hvis jeg er litt rar i stemma, men jeg er litt tett i nesa. Starter vi her. Oi, for en kiste. For en kiste. Kom nå. Da må vi bare hoppe oss videre. Kanskje litt høy lyd. Sånn. Ja, jeg vet at det er veldig... Det har vært mye streams og sånn, egentlig, men jeg vet ikke hvorfor, jeg bare synes det er så kos å streame, så jeg, ja. Men en negativ ting jeg skal prate om er at motivasjonen på YouTube er egentlig litt dårligere nå, eller den er veldig dårlig egentlig. Liksom, jeg har ikke tenkt å slutte, men det er bare at jeg føler at jeg ikke blir så glad på grunn av akkurat som jeg har nådd over 230 likes, det er litt sykt, men jeg blir liksom ikke så glad som det var da jeg nådde 50 likes på en video, da ble jeg skikkelig, skikkelig glad og stolt. Men nå blir jeg liksom ikke så veldig glad. Eller jeg setter pris på det, men jeg vet ikke, jeg klarer bare ikke å bli glad, så veldig glad. Men jeg skal nå ha noe i forbindelse med at foreldrene mine har skilt seg sånn, for det... For jeg blir seriøst, jeg klarer, jeg hoster litt her. For at jeg ble jo veldig lei meg av det jo, men jeg vet ikke om det var noe med det å gjøre. Men, ja. Nå skal jeg ikke slutte i hvert fall. Så, ja. Så synes jeg det er veldig kjedelig å bli kål egentlig, og sånn. Minecraft er så veldig kjedelig. Men det er jo det dere vil si, altså. Oi, hvor er det vi er nå? Oi, det lagger skikkelig her. Ok. Shit, jeg har glemt å spist. Nei. Manglet en sånn der hunger... En halv sånn hungry greie. Ok, der er det en dude. Vi kan ikke drepe den her, siden vi har ikke sverd, dessverre. Jeg satser på at han ikke har noe sverd, så... Vi er sikkert skremt. Oi, oi. Klatre opp her. Ja. Nei, det er ikke noe vits å drepe den hvis den ikke har noe stuff, egentlig. Altså, jeg kunne ikke drepe den jeg selv, men jeg hadde nok ikke drept den. Ja. Da går vi opp her. Ja. Nei, det ble noe klare til å gjøre til hva jeg skal snakke om, egentlig. Men kanskje dere kan kommentere noen temaer jeg kan snakke om i en annen Survival Games-video. For det hadde sikkert vært litt fint å ha hatt noen sånne tema-greier og sånn. Eller topic da, som mange sier. Men hvorfor ikke bare si det på norsk tema? Det er ikke noe forskjell. Vi begynner jo å få oss noe bra armor her, altså. Synes jeg.
sånn, så hopper vi opp her. Her er det noe kiste. Spiser vi den da. Sånn. Så bra. Og så prøver vi å finne noen andre kister her. Oi, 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 oi. I can't pay. Og så kanskje en grunn til at stemmer litt der er for at jeg har akkurat stått opp. Klokka er 11.12 da jeg blir caller der. Så ja. Jeg stod egentlig klokka 10 da, men så stilte jeg en klokka på klokka 11, og så la jeg meg igjen. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes det er litt digg å stå og bli tidlig, og så bare utsetter du klokka hele tiden. Hver gang jeg skal stå opp, så bare utsetter jeg klokka sånn 10 minutter, 10 minutter, 10 minutter. Er det morsomt? That victory didn't last long. It's not unusual. Jeg begynte å høre på den sangen helt da, jeg vet pengene. Skal se om vi finner noen her. Ok, der er den. Nei, han har ingenting. Oh hell no. Wow, jeg lagger. Håper ikke at MC krasjer, ass. Som jeg har sånn 200 FPS og sånn. Jeg har liksom 220, men det lagger liksom sånn, hakker litt. Er det noen som vet hvordan man fikser det, sånn det er problem? Nei, men ja. Ah, jeg vet ikke hva jeg skal snakke om. Prøv å finne på et tema da. Nei, jeg vet ikke. Ja, blir det bare en litt sånn rar video der, men jeg håper dere vil se Squirrel Games i hvert fall. Jeg har så litt Squirrel Games videoer at det er ikke mulig. Kanskje jeg skal prøve å ha en Squirrel Games video hver søndag. Jeg vet ikke om jeg orker å ha det sånn flere ganger i uka. Men kanskje to ganger i uka da, prøv å få til Squirrel Games to ganger i uka. Jeg tror kanskje jeg skal lage en timeplan til neste uke, som er i morgen. Så ja, jeg har fri i morgen også, så kanskje det blir stream i morgen også. Nei, jeg vet ikke om jeg skal streame så mye, men det er så gøy. Ok, dette her blir en veldig lang runde. Her er spawn. Tror jeg. Wow. Den kjedeligste runden noen gang. Jeg har ikke drept den eneste igjen, ja. Ja, nå, da kommer de. Free game mode. Kom da. Hvor er dere hen? Hvor er dere hen? Where are you guys? I really need someone to come here and I want to kill them, motherfucker. Oi, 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 oi. Når jeg nyser så er det sånn der. Oh, really? Come to me. Come to me, motherfucker. I kill you. I kill you. I kill you. I kill you, motherfucker. Kill you! I kill you! I kill you! I kill you!
Silence! I kill you! I kill you! I kill you! Motherfucker! I kill you! I kill you! Silence! Okay, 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 det kommer folk bak meg. Jeg tror det er de som er på laget mitt. Det er sånn jeg tror som jeg da. Han er min, okay. He's mine. Come on. Kom igjen. I kill you. I kill you. Hvor ble det han? Åh. Gikk du til her du da? Satser på at de var teammates. Ja, de det. He's not an issue. Oi! 41 carats. Hvordan er det mulig? Ja, de tok det ikke så. Ja, men... Ja, vi kan sikkert team, eller, ja. Hvis jeg vil vite hvilken sang jeg er inne på, så bare søk på It's Not Unusual, eller sånn da. Helt annen fengensang. Eller Carlton. Carlton Dance. Thank you. Nå kan vi kanskje gå for et vinn der. Nå kan vi kanskje gå for et vinn der. Ja, jeg skjønte ikke hva jeg mente der egentlig selv, men ja. Ja. Here is my trash. Oh no. Oh hell no. Ok, men vi må finne noen da. Men runden her har vært alt for lenge. Ja, jeg beklager for at det blir en veldig lang eskevideo, altså, men... Ja, jeg håper dere har kost dere med den i hvert fall. By the way, jeg recorder i bare overkropp. Jeg har akkurat dusjet. For sa jeg det. It's not unusual. Gullirott!
Cobweb. What's that sound, egentlig? Ja, ah, scramble. It's not an issue, na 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 na. When I need you, na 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 na. It's not an issue. Why? Stakkare deg. Jeg beklager, men jeg vil ha deathmatch nå. Dessverre. When I want that match, I will have them. Okay. Whoa, lag. Come on, we must drepe han der, da. Åh, nå er jeg en idiot da som targeter. Ja, men jeg vil ikke targete egentlig, men det er bare at de må ha deathmatch, ellers så blir denne runden her alt for lang. Så, ja. Oh my god. Stop running and fight! You have to fight. Det er mitt kill. Beklager for den der origin-meldingen. I got the XP. Alright. Jeg må vinne! Neida, jeg skal må ikke vinne. Nå er jeg håper på å vinne en recorder. Oi da. Ja. Nei, nå skal ikke jeg skryte av. Det er ikke noe å skryte av, egentlig. Shout out til the PvP bro, learn to play. Ok. Det var jeg, FFA. Ok, kom igjen.
Åh, da er det en bowspammer dritten da. Nei, bare... Jeg er ikke noe glad i bowspamming. Come on, ikke bowspam meg nå da. Wow. Bowspamming ass. Helst ikke det. Ok, jeg må være litt noob, jeg. For jeg er noob, så... Ok, løp. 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 Ok, ok, ok. Ok. Come on. Kill him. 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 Nei! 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 Come on. Ok, opp her. Ok, camp. Ok, camp. Han ser meg. Løp. Hva er greia med Bov da? Nå skal jeg bare... Pew! På deg! Er det noe gøy, kanskje? Nei, jeg er så nubesk at det er ikke mulig, egentlig. Ja, men så kommer du og bowspam meg! Really? Ok, da må vi bare gå opp her. Wow! Too many. Shit. Ok. Oh, wow. Wow. Og nå banker noen på døra hjemme hos meg. Ja, men det er noen som kommer på døra, så jeg må bare åpne opp, ja. Men da snakkes vi, så gjerne sett en like hvis du likte videoen, så snakkes vi, folkens. Ha det bra.